Kjempetrivelig å se dere igjen. For det er jo altfor lenge siden. Jeg skulle ønske jeg kunne komme meg til Helgeland så fort som overhodet mulig. Og jeg gleder meg til neste tur. Men nå sitter jeg nå her på vårt kontor i Helsingør for øyeblikket. Dere som følger oss litt, vet jo faktisk at vi holder på å opprette noe biotop som et nordisk kontor. Der kommer det nå ut litt nyheter etter hvert. Vi holder på å forme oss en del veldig flinke folk fra Nord-Norge, blant annet. Men vi har i hvert fall det skjer mye på biotopfronten, men det skal jeg ikke snakke om nå. For nå er jeg her for å snakke om mås og titting, og det er jeg veldig glad i å prate om. Og flere av dere har hørt meg snakke om det før også. Så litt ting vil jeg gjenta, for dere har hørt om det, hørt det før, og litt er nytt. Så jeg håper, i hvert fall når jeg viser bilder som dere har sett før, så skal jeg prøve å putte inn litt informasjon og innhold som kanskje er med å utdype litt ting jeg har sagt før. Så nå skal jeg snakke spesifikt om destinasjonsutvikling, fuglekikking, fugleturisme, og hvordan man kan jobbe, og hvordan vi har jobba i Varanger, og vise noen eksempler fra andre destinasjoner og lokaliteter i verden. Dere må bare rekke opp hånda underveis hvis dere ønsker å spørre litt eller avbryte. Det er faktisk helt ok. Men når jeg setter i gang å prate, så har jeg en tendens til å bare kjøre litt på, så. Men det er bare å avbryte. Jeg tror Kristin har litt oversikt underveis, har du ikke det? Men i hvert fall veldig hyggelig å bli invitert. Det var jo liksom litt på kort varsel, men det jo ser ut som et kjempeprogram. Ole Martin, hyggelig å se deg også, for der har jeg bare hørt masse om. Du er en pioner innen naturbaserte reiseliv i Norge, så det er veldig kjekt å se at du er med på det her òg. Og ja, jeg tror det ser ut som et variert program og kan bli en veldig spennende dag. Så jeg tenkte bare jeg skal gå i gang og prøve å finne deleknappen her. Ja, men kjempeflott. Bare kom med litt innspill og input underveis. For nå sitter jeg liksom og snakker til skjermen, men det er greit. Jeg skal nå se for meg at dere sitter her og hører ivrig etter. I hvert fall, det dere ser et bilde av her, det er da Hornøya. Hornøya fuglefjell, det har jeg forhåpentligvis snakka masse om før. Og en dag håper jeg dere alle sammen får muligheten til å dra dit. Det var jo det som dro meg til Vardø for første gang. Det er jo et enormt rikt fugleliv der. En fantastisk spennende plass. Og det har på en måte vært en av hovedtrekkplastrene i regionen Varanger som vi har jobba veldig mye med gjennom mitt firma, da, Biotop, med å utvikle som en fugledestinasjon. Men før jeg begynner å komme inn på detaljene der, så tenkte jeg bare å snakke litt om fugledestinasjoner. For det, på mange måter så er jo jeg sjøl den turisten jeg jobber med å legge til rette for. Så på mange måter så er jeg jo en slags arkitekt eller en, hva skal jeg si, en fagarbeider som også sitter på den andre sida av bordet. Altså jeg er både den turisten som mange ønsker å tiltrekke, og så er jeg også han som driver og tilrettelegger for den typen turister. Og det er jo kanskje litt det som har vært nøkkelen til at vi har fått jobba nå i over 10 år med så målretta med denne typen nisjeutvikling. Og vi har jobba med det mye rundt i Norge, vi har jobba med det på Island, vi har jobba med det i England. Og vi har vært med nå på ulike prosjekter i over 10 forskjellige land etter hvert. Og det er nå fantastisk spennende nå å få være med på dette prosjektet på Helgeland. For det er det jeg ser det som. Og det tenker jeg er et sånn viktig poeng her. Jeg hadde jo en drøm om å få komme til Vardø. Og så få være med og sette Vardø på verdenskartet, og så Varanger på verdenskartet. Og etter hvert så plutselig ble jeg nå invitert inn i styret i Nordnorsk Reiseliv. Så plutselig satt jeg nå der, så skjønte jeg jo at, vet du hva, det vi sitter på i Varanger, det er jo faktisk representativt for noe vi sitter med i hele Nord-Norge. Så etter hvert har jo egentlig drømmen blitt litt om å være en av dem som får lov til å være med og utvikle et reiseliv rundt levende natur. For det tenker jeg er litt stikkordet. Én ting er fuglekikking, men levende natur, det syns jeg er et veldig viktig stikkord å ta med seg. For det inkluderer hval, det inkluderer pattedyr, det inkluderer fugler. Det er blomster og trær. Det er liksom det fulle økologiske systemet rundt oss som ofte blir litt oversett. Jeg tror vi litt for ofte, kanskje i Nord-Norge og i reiselivsnæringa, lar oss forføre litt av storslåtte landskap og nordlys. Det er fantastisk. Det er jo drivkrefter som har vært med og satt det nordnorske reiselivet
på agendan internasjonalt i mange år, men jeg tror det noe av de mest hva skal jeg si, uforløste potensialene fortsatt, det ligger i å begynne å se naturen litt mer helhetlig. Og da inkludere den levende naturen, som fugler, val, fisk, hare, elg, ørn, alt, kort sagt. Og det det mange andre destinasjoner og steder rundt i verden som har jobbet med. Jeg har vært og reist veldig mye rundt og sett, særlig siden 2009, når jeg bestemte meg for å begynne med det her, så har jeg besøkt veldig mange destinasjoner som ligner på mange måter på det vi kan gjøre i Nord-Norge. Altså, jeg har besøkt Alaska, jeg har besøkt Japan og Hokkaido, som den nordlige Japan, som har en del klima og forutsetninger som minner ganske mye om Nord-Norge. Jeg skal vise litt fra begge deler. Men det noe av det fineste som man kan oppleve som fuglekikker, det å komme til en plass, og så står det «Welcome birders». Og det jeg vil si med «Welcome birders», det betyr at det, her er det noen som tar imot deg som gjest, som har forstått at det en forskjell på å være en birder og en birdwatcher. Og det kanskje en av de nøkkeltingene det er verdt å snakke om. Fordi vi har flere kategorier av fuglekikkere. Vi har birders, som det er nesten på norsk, så kaller vi det jo bare fuglekikkere. Men på engelsk, som jeg vil si litt mer nyansert på mange måter, av hvordan man oppfatter den naturlige verden. Og litt mer, hva skal jeg si, natural sciences retta kultur. Vi i Norge, vi har en mye mer sånn, kaller en opplevelses- og rekreasjonskultur rundt naturen. I England og mange andre nasjoner så har man et litt mer nesten nærmest vitenskapelig forhold til naturen, noe som gjør at man også har nyansert sin språkbruk på en annen måte. Så det å skille på birders, birdwatchers og twitchers, la oss bare ta de her tre først, så er jo birders det er de ivrige fuglekikkerne. De som er ekstra ivrige, som bruker nesten før de skal på en ferie, la oss si de skal til Alaska, så bruker de like lang tid, flere uker, på å researche ferien som de bruker på selve ferien. Og det er en interessant nyanse. Og det birders er også de aller ivrigste som bruker, som dere ser her, det er de som reiser rundt med kikkert. Det er jo hovedverktøyet for absolutt alle. Hvis du ikke har en kikkert, så er det, tror jeg, det er hverken en birder, eller birdwatcher, eller twitcher. Og en birder har også alltid et teleskop med seg. Det forstørrer 20-60 gang, litt ettersom hvilken type teleskop du velger. En kikkert er 8-10 gang vanligvis, litt etter hva du foretrekker. 8 ganger er kanskje det vanlige. Twitchers, for å ta det. Twitchers er kallet sportsfuglekikkere, kan det være nærmest kallet. Det er de som reiser rundt og har like stor glede av å vite hvor mange arter har de sett. Altså en twitcher i England som er på topp, og de konkurrerer litt, så her har de jo topplista og bunnlista, og du har den dyktigste twitcheren, den som har sett mest fuglearter, for eksempel. De som har sett mest i England har jo sett tippe 600 fuglearter i nasjonen England. Altså det er et ganske vilt tall, da reiser du ekstremt mye for å se hver ene start, men du reiser for å jage arter, og litt for lista sin skyld, ikke bare naturopplevelsen. Noe som birdwatchers, som er litt mer avslappet, som ikke nødvendigvis teller hvor mange arter de ser hvert år, eller hvor mange arter de ser i løpet av en måned, eller har en såkalt life list, som indikerer hvor mange arter du har sett så langt i løpet av ditt liv. Så det er en del nyanser. Men la oss snakke litt videre. Bird and wildlife photographers, altså naturfotograferne, de kommer gjerne med kamera og kikkert, eller noen gang uten kikkert og bare med kamera. Personlig så synes jeg at de naturfotografene som også bruker kikkert har en tendens til å ta bedre naturbilder også. Rett og slett, for jeg tror de bruker litt mer tid på å se naturen rundt seg, forstå og lese naturen, og også da som fotograf mer forberedt når situasjonen oppstår. For eksempel om det kommer en rovfugl inn, så har de sannsynligvis spottet den rovfuglen som kommer inn lenge før en som er der uten kikkert. Men det er verdt å merke seg. Altså, alt det her, kallet, de her optiske verktøyene, er jo egentlig verktøy vi som fuglekikkere, eller naturfotografer og naturentusiaster bruker for å forsterke vår naturopplevelse. På mange måter så er jo en kikkert bare et sånn så god som de er blitt i dag, er jo det et verktøy som bare gir deg en plutselig 8 ganger forstørrelse. Jeg tenker på meg selv som at jeg bare får nærmest sånn superkrefter i form av
supersyn. For det som om du bare forstørrer 8 ganger, det null lystap. Det ikke sånn som med gamle kikkert, at du ser inn et lite nøkkelhull, og du vet ikke helt hva du ser etter. Så, siste kategorien, Active Nature Enthusiasts. Det er en veldig stor kategori, og det her kanskje hovedbolken av de kaller, de er ikke nødvendigvis fuglekikkere, det er gjerne familier, det er naturinteresserte, blomsterinteresserte, men det er en kategori som organisasjonen RSPB i England kom opp med. RSPB er jo da Royal Society for the Protection of Birds, som er en av verdens største fugleorganisasjoner, som da har de har vel noe cirka 1,2 millioner medlemmer i England. Og de regner jo denne kategorien Active Nature Enthusiast som sin hovedkategori de snakker til. Og når vi nå skal snakke litt om Arnøya, og vi skal snakke om Helgeland, vi skal snakke om Nord-Norge, vi skal snakke om Varanger, så er det ulike typer fuglekikkere og naturinteresserte vi kan henvende oss til. I Varanger for eksempel, så har vi henvendt oss egentlig til hele det her spekteret. Og med det mener jeg at vi har jobbet målrettet imot twitchers, blant annet, som er sjeldent å jobbe mot i form av for en nasjon. Da. For når du tenker på en internasjonal fugledestinasjon, og grunnen til at vi har kunnet gjort det i Varanger, er jo for at vi har stelleren. Så helt spesifikt er stelleren en art du ønsker å ha på lista di, hvis du er en twitcher, og Varanger er en av de få destinasjonene i verden. Du kan med sikkerhet se den. Altså for at du skal få oppleve denne arten, så må du dra til Varanger. Og det finnes en god del destinasjoner rundt omkring i verden som har sånne unike arter som folk ønsker å reise dit for å oppleve. Men det er fortsatt ikke hovedgruppa, og twitchers er på ingen måte bærende kategorien i en destinasjon. Så jeg vil si, med mindre du bor i England, så er kanskje ikke twitchers det du ønsker å jobbe mot, altså sportsfuglekikkere. Birders og birdwatchers derimot, det er viktig. Og bird wildlife photographers er viktig, active nature enthusiasts er viktig. Var det et spørsmål som kom inn her nå? Nå lurer jeg på om det kom... Nei. Ok, ja, det var det. Nei. Så bra. Jeg har hørt bare et lite pling her på øret, skjønner jeg. Ja, det bildet jeg viser her, jeg tror jeg visste etter noen av dere før, det er på Gamble i Alaska, St. Lawrence Island, ute i Beringstredet. Det er en relativt, hva skal jeg si, medium, eller veldig kjent fugledestinasjon i Nord-Amerika. Men den er medium besøkt, altså det er veldig dårlig tilrettelagt for å komme dit. Det er ingen hoteller der. Det er vanskelig å finne seg overnatting. Jeg husker når jeg selv skulle reise dit som fuglekikker for å oppleve Gamble-naturen, så innebar det et ekstremt mye research. Måten jeg fant meg overnatting på, for eksempel, var jo at det var ikke noe overnatting å google seg frem til eller søke seg frem til på Gamble. Så måten jeg klarte å gjøre det var at jeg via Instagram fikk tak i noen som bodde på Gamble, for at jeg fant dem på Instagram. Så spurte jeg, hei, du kjenner ikke noen som har en overnattingsplass eller et sted vi kan bo, og så videre. Og via litt sånn utradisjonelle veier, så fant jeg da en plass å bo og en plass å være. Og når jeg kom dit, så var det heller ingen form for tilrettelegging, men naturopplevelsene var altså i verdensklasse. Det er noe, jeg tror, en av mine største naturopplevelser har jeg hatt her på Gamble, og blant annet det å sitte og se på sjøfugl på Gamble, det var en storslått opplevelse uten like, med hundretusenvis av sjøfugler som passerer utenfor på havet her, og val, og ja, alt mulig. Men for å sitte her, så måtte jeg bygge mitt eget skjul av is, rett og slett. Så fant jeg en litt halvmaltraktert palle som var en grei stol, og her har jeg tilbrakt, jeg vet ikke hvor mange timer, men det er sånn som en fuglekikker kan gjøre. Her er øya Gamble. Ja, Eva, fyrløs. Active Nature Enthusiasts. Ja, og det er egentlig den hovedgruppa til den engelske organisasjonen. Altså det der det ligger en stor masse, men så kommer litt av nøkkelen. Du får ikke helt tak i Active Nature Enthusiasts uten å også legge til rette for birdwatchers og fotografer. Nettopp, og det her er litt av den interessante dynamikken vi må jobbe med. På mange måter så er de ivre fuglekikkerne, birdwatchers og til og med birders, og naturfotograferne er på en måte dine PR-folk. Da. Det er dine markedsførere, det er dine promotører, som er veldig ofte de folkene som har
blogger, de har en følgerskare på Instagram, eller på Twitter, eller på Facebook. De har blogger de skriver, de deler bilder fra, som de tar på destinasjoner og ja, hos ulike aktører. Og jeg tenker at på mange måter så de ikke nødvendigvis den største gruppa av dine besøkende, men det den viktigste i form av markedsføring og promotering. Det på en måte deres anerkjennelse man bør få da, på mange måter. Nettopp fordi at det dem som alle de andre active nature enthusiasts følger litt med og ser til når de skal selv velge en destinasjon å dra til. Og sånn var det med meg også. Når jeg dro til Alaska så har jeg følt en serie fuglekikkere i USA, og så har jeg tenkt, ok, har jeg følt med hvordan de reiser, hvordan melder fra om interessante observasjoner, hvordan forteller om spennende arter, så har jeg tenkt, ok, det gjengen her, her er det noen av de aller ivrigste, de drar til Gamble, og da har jeg tenkt, ok, det her må være en spennende destinasjon, så setter jeg meg og begynner å researche og google og finne ut av veldig mye, og så finner ut at, ok, Gamble er kanskje hovedattraksjon, det jeg ønsker, stedet jeg ønsker å dra til for å oppleve, og så hva finnes rundt det, hvordan kan jeg bygge en tur rundt og besøke Alaska, og som alle fugleturer, så er hitten ikke nødvendigvis en fugl, det er verdt å si. Og for meg, i Alaska, så var det å oppleve bjørn på klosshold, det var en av de største opplevelsene, og det er litt typisk, det er veldig mange fuglekikkere som sier det, at høydepunktet på fugleturen var å se hval. Det er det vi får ofte høre i Varanger, hvis noen får se en spekkhogger, altså en orca, da melder de at det var egentlig den største opplevelsen på det som var deres fugletur. Så selv om vi snakker fuglekikere, så må vi tenke helhetlig, og vi må tenke natur. Ja, for å si det sånn, jeg skulle jo ønske at Gamble var bedre tilrettelagt. Men jeg dro dit, eller jeg kom meg dit litt... Bare for å si noe, jeg tror jeg har Magne, din mikrofon støyer veldig mye, så jeg har det på øret med veldig mye sus. Der, nå forsvant det. Jeg vet ikke om det var rett mye. Jeg håper jeg snakket til rett mikrofon. Jo, nå skal du høre. Måten jeg kom meg til Gamble på var jo litt sånn mot formodning, men når jeg var der, så tenkte jeg på mange måter at jeg skulle ønske at det var bedre tilrettelagt. Og en av grunnene var jo at når jeg kom dit, så betalte jeg veldig mye for et veldig lussent hotellrom, og samtidig, eller ikke et hotellrom, men rett og slett et brakke jeg fikk overnatt i. Men det jeg skulle ønske jeg kunne få gjøre, det var jo rett og slett å legge igjen mer penger som kom lokalsamfunnet til gode. Men det fantes ingen naturguider jeg kunne leie inn, det fantes ingen som hadde noe særlig forståelse for reiselivsnisjen jeg representert. Og det var heller ingen form for tilrettelegging. Og hadde det vært tilrettelegging, hadde det vært fotoskjule der, hadde det vært for eksempel vindskjule bygd meg selv, det tok noe et par dager før jeg fant ut hvordan jeg skulle gjøre det, og hvilken plass jeg skulle gjøre det på. Så på mange måter så gikk jeg jo glipp av mye kvalitetsfuglekikkertid, som jeg gjerne skulle ha hatt hvis noen bare hadde vært der før meg, og tenkt gjennom det her og tilrettelagt for det. Når det er sagt, så var det også en kjempeopplevelse å være litt som pioner på en plass. Så det spørsmålet du stiller, er jo, det er et godt spørsmål, og for å sammenligne med Varanger, så var noe av det første vi satset på når vi kom til Varanger, og for å jobbe med fuglekikking der, var ikke den generelle tilretteleggingen. Det aller første vi satset på i Varanger var jo å gjøre god tilrettelegging for de aller mest spesifikke, eller kalle det særeste eller ivrigste fuglekikkerne, nettopp fordi av den årsaken at de hadde blogger med mange følgere, de hadde, hva kaller de, influensere, da. Det var det moderne ordet, i sitt miljø. Og vi tenkte, hvis vi klarer å tilrettelegge for dem, og de synes det her er virkelig spennende, da er vi inne på noe som er veldig rett. Og så vil tilretteleggingen komme litt mer naturlig. Jeg tror det er et vanskelig steg for en destinasjon å begynne å legge til rette for den større tilstedeværelsen av folk. Når du helt ikke vet om den kommer, så for oss så handler det om at en progresjon i utviklingen. Altså legge til rette for de som er litt mer smalt interessert først, og se at det her organisk vokser. Da.
Og så med alle turer, jeg vil bare ta med deg poenget her i Alaska også, så med alle turer, jeg jo fuglekikker, jeg liker å ta bilder, jeg drev med naturfoto også, siden jeg var bitteliten omtrent. Og så jeg arkitekt, så jeg ser jo på andre ting, og det tror jeg gjelder alle fuglekikkere som kommer. De har flere interesser, altså folk, noen er interessert i kultur, noen er interessert i mat, men jeg tror felles for alle er at det er på en måte fuglen som er trekkplasteret, da, kan du si. Dette er også fra Alaska, og nederst i hjørnet så ser dere en McKay's Bunting. Det, den lille spurven der, som er verdens hviteste spurv, og som er bare en sånn arktisk fugleart som er helt unik, og som kun finnes på et par øyer langt ut i Beringsstredet, det var det jeg hadde lyst til å se først. Det var på en måte den arten som tiltrakk meg til å reise så langt og bruke så mye penger. Og så fikk jeg ha med meg datteren min, for eksempel. Hun var også med på turen. Hennes høydepunkt var jo å bare stå på et gigantisk valbein på Gamble i Alaska. Så det, en tur skal serve mange, mange, mange behov og ønsker, da, for å si det sånn. Og det tenker jeg vi kan snakke litt om når vi kommer til Varanger nå. Og her har dere hørt meg fortelle litt om det her før, så jeg kan gå litt relativt fort igjennom ting. Skal vi se, jeg skal se om jeg finner klokka her, så jeg bare ikke går alt for langt over tida. Så, noe av det første vi måtte gjøre i Varanger var jo rett og slett å sette Varanger på verdenskartet, altså bokstavlig talt, for det vi oppdaget at det var jo at det var jo ikke så mange som hadde hørt om Varanger. Det var et sånn relativt kjent navn innenfor de kretsa av de aller ivrigste fuglekikkerne. Men utover det så var det ikke så mange som hadde hørt om det. Så det å konseptualisere hva regionen er, og sette den på kartet, det var noe av det første vi måtte gjøre. Det var de som hadde hørt om Varanger, hadde stort sett hørt om Varanger via Finland. Altså finske fuglekikkere, finske fuglekikker-turoperatører, hadde promotert Varanger som en slags sidekick til sin skogsopplevelse i Finland, som de har vært veldig flinke til å selge. Og det har vært godt for Varanger. Det har vært et kjempegode for Varanger at de har gjort det. Så noe av det første jeg gjorde når jeg kom til Varanger var rett og slett å ligge i fjæra og ta bilder av stellerenner og prakterfugler og begynne å dele det her på nett. Altså, det her er fugler vi har rett utenfor stuedøra i Vardø og hvor som helst i Varanger, men som er unike arter og som folk gjerne reiser fra hele verden for å få oppleve. Og det er arter som vi også har i hele Nord-Norge. Altså, blåstrupe er et høydepunkt også, sommerstid for en fuglekikker å oppleve, men det er også en art som finnes i England. Men det å få oppleve en blåstrupe på tundran i Varanger, det er en storslått opplevelse igjen. Så det handler ikke bare om unike arter, men det handler også om at vanligere arter, til og med, sånn som lunde, er en stor opplevelse å se for eksempel i snø. Altså lunde i en snøur, det er jo en kjempeopplevelse for en engelsk fuglekikker, selv om de har gigantiske fuglefjell med lunde i England også. Å se lunda slåss for eksempel, og se aktiv oppførsel, og se dyr og natur utfolde seg. Det er nettopp det jeg tror mye av denne nisjen handler om, og jeg tror det er det vi må legge til rette for. Så det handler ikke bare om sjeldne og unike arter, det handler like mye om å gjøre naturen tilgjengelig. Og det er derfor vi har kallet fugleskjul, vi har fotoskjul, vi har altså, benker, vi har stier, vi har kartlegging som viser hvor alt finnes. Og det tror jeg er viktig. Her har dere da Vardø. Det er 2000 folk som bor her, knappe 2000, og så har du Fuglefjellet Hornøya i bakgrunnen, der har jeg vist dere før også. Fuglefjellet Hornøya i bakgrunnen med røffelig 100 000 sjøfugler da, på Hornøya og Reine og Naturreservat. Igjen, en hovedattraksjon i regionen. Og her er det jo, jeg har hatt mitt kontor, Biotop, nå i flere år. Og vi igjen, dere kjenner oss litt, men vi er jo en liten gjeng med ivrige fuglekikkere, naturfotografer, fjellvandrere og ja, forskjellige typer naturinteresserte. Men hovedmålet og starten på Biotop var rett og slett til å få flytt til Varanger, få være det firmaet som begynte å legge til rette med litt nyskapende arkitektur, selv om det er liten, småskala arkitektur, så har vi ønsket å bruke arkitektur da, som et virkemiddel for å rett og slett promotere en destinasjon og for å legge til rette for naturopplevelser. Og fuglekikking har vært en nøkkeldel av det. Og det handler om min egen historikk som fuglekikker og som ja, litt over gjennomsnittet naturinteressert person. Dette er jo fra tidlig og midt 90-tallet, når jeg tror jeg har bodd i hvert eneste fugleskjul i hele Trøndelag, har jeg vært og overnatta i. Det er bildet nede i hjørnet her, hvor jeg sitter med en fuglebok og litt telys. Det var jo 18-årsdagen min, da skulle jeg
Det var best feiret ute i skogen og ut i et fugleskjul. Når jeg ikke satt og ute i naturen, så satt jeg hjemme og tegnet fugler. Og jeg ønsket liksom virkelig forstå naturen i detalj. Sånn som det bildet her har jeg vist flere ganger før. Men å se hvordan en sidensvans hann skiller seg fra en sidensvans hund, fra en ung, fra en voksen, og så videre. Det var, synes jeg var fantastisk spennende. Så har jeg i etterkant utdannet meg som arkitekt og begynt å se på det her naturfeltet da, og se og oppdaget egentlig veldig, veldig hurtig at det var jo et slags fagfelt hvor arkitekter var mer eller mindre fraværende. Og det tror jeg handler stort sett om at arkitekter er interessert i mer kulturrettet ting og ikke så interessert i natur på samme måte. Så det gjorde jo at det her så jeg på som en stor mulighet for oss, og det var ideer som jeg kunne ta med meg til Varanger, fordi som man ser av det her er jo måter som engelske naturreservater er bygd på, hvor de har gjort så godt de kan for å legge til rette for naturopplevelser. Jeg som arkitekt og fuglekikker tenker jo når jeg ser det her, bare alle de måtene det her kunne vært forbedret på. Altså, du trenger ikke å prøve å alltid gjemme folk bort bak et gjerde som ser ut som det her handler nesten om å ta folk bort fra naturopplevelsen. Så det er mange måter å nyansere det på. Dette er også eksempler fra England. Så flyttet vi da til Vardø, 2009. Det er jo litt kuriosa å vise det her, for det var jo det året Vardø ble kåret til den dårligste eller verste kommunen for bedrifter av NHO på de årlige kommunekåringene. Det handlet ikke så mye om, eller det var ikke derfor vi flyttet dit. Jeg flyttet dit på grunn av det her. Her ser dere jo Vardøya i bakgrunnen. Bildet tatt ifra Hornøya Fuglefjell mot Vardø. Og det Vardø, hvis Vardø var fattig på, hva skal jeg si, økonomi og egen innsikt om hva man hadde, så er det enormt rikt på fugler og på natur. Og vår idé var jo kort og godt. Kan vi mixe eller fortelle om det her til den gjengen her? Nå er det ikke sånn her fuglekikking foregår til vanlig. Dette var et eksempelbilde, men det er for å vise hvor stort fuglekikking er i England. Dette er et bilde fra en sjeldne fugle som dukket opp på en plass i England, og da flokket det seg jo til og med plutselig tusenvis av fuglekikkere. Det er bare for å vise litt interessen innenfor det her feltet. Men noe av det første vi måtte gjøre når vi kom til Varanger, eller når du skal bygge en fugledestinasjon, og det her gjelder også på Helgeland, og det er kanskje den jobben man er nødt til å gå i gang med på Helgeland nå, er å konseptualisere hva er regionen. Og det er ikke nødvendigvis en så lett jobb, og det sier seg ikke nødvendigvis selv. Og det opplevde vi også i Varanger, at det ga seg ikke helt selv. Man skal tenke seg litt om et par runder før du skjønner at det regionen handler om. Det er taiga, tundra, arktisk kyst. Det er de tre naturtyperne, og det er tre naturtyper som tiltrekker, eller som er veldig tiltrekkende, som oppleves veldig eksotisk. Og så er det også sånn at man må finne ut hva er det som skiller for eksempel din region fra andre regioner. Og da vil jeg si det som skiller Varanger fra andre regioner er jo ikke bare at du har de her taiga, tundra og arktisk kyst, men det er en av få steder i verden hvor du har de tre naturtypene tett på hverandre. Det var en av grunnene til at jeg dro til Alaska for eksempel, var jo for å se hvordan kan jeg sy sammen en fugleturopplevelse i Alaska som har litt de samme kvalitetene som en fugleturopplevelse i Varanger, for jeg ønsker på en måte å sammenligne det reisegrunnlaget. Og det vi ser i Alaska er at du må ha langt større forflytninger for å oppleve taiga, da, eller taiga har man ikke i Alaska, men du har barskog. Det er for å oppleve nordlig barskog og tundra og arktisk kyst, så er det store flyturer imellom de her. Mens det vi har i Varanger er korte kjøreturer. Altså veldig konsentrert, unik natur. Og med denne typen natur så følger det ulike arter. Dette er kallet en sånn konsepttegning. Det er kanskje noe av det man trenger for Helgelandskysten også, å konseptualisere litt hva Helgeland er. Først må du utvikle ideen, hva er regionen, hvilke arter følger med, hvordan er infrastrukturen og logistikken, som dere ser her. Den andre nøkkeltingen denne konsepttegningen viser, er jo infrastruktur. Natur og infrastruktur. Hvordan klarer du å få dette til å henge sammen? Og så, hvordan selger du det? Da har du den samme regionen, de samme bildene. Og da er du egentlig på en helt annen type, hva skal jeg si, her er du nærmest på attraksjonsutvikling.
Her presenterer vi destinasjonen i form av en hel serie med tilrettelegging. Du har en ulike fugleskjul og gapahuker, tilpasset ulike arter, ulike naturopplevelser, ulike lokaliteter. Og du har liksom slogans til Varanger is the world's easiest accessible birding destination. Altså, hva er destinasjonen? Hvordan kan du formulere alt det her? Og så kommer du jo til pakking. Og da har vi egentlig brukt det her kartet, det kallet hovedkartet for Varanger, veldig enkelt sagt. Og jeg vet ikke hvor mange turpakker har vært med å utvikle rundt det her konseptet, eller kallet rundt det her kartet. Og det dere ser her er jo en sånn fuglefestival vi har arrangert mange år på RAR, som i prinsipp var et produkt du kan være med å kjøpe deg inn på, en tur du kan være med å reise rundt på. Og da var det først dag 1, dra til Pasvik, dag 2, over til Vardø, og så dag 2, 3, i Vardø, Hornøya, så drar du inn til Vadsø, så blir det Vestre Jakobselv, så er du over til Nordsjø, hvor du får arktisk kystopplevelse i form av Berlevåg og Båtsfjord. Og jeg tror de har vært med å pakke veldig mange ulike turopplevelser rundt det kartet her, og du kan gjøre det her i den rekkefølgen du vil, da. Men hovedsaken er egentlig at innenfor det her kartet, innenfor det her konseptet, innenfor en ukes tid, så kan du ha en komplett opplevelse av regionen Varanger. Og jeg tror det er kanskje det man trenger å jobbe litt mer imot på Helgeland nå, er hvordan pakker vi og konseptualiserer vi regionen for natur- og fugleinteresserte. Så, og da kommer litt markedsføring og promotering og hvordan man kan jobbe med det. Det tror jeg det er ingen en fasit på det, og det er ikke noe, det er ikke en måte å gjøre det på, men det er mange måter å gjøre det på, og man må gjøre det på flere måter, tror jeg. Og så hvis man klarer å være litt original oppi det hele, så tror jeg det er ekstra lett å få oppmerksomhet. Og det var det, jeg tror, det vi prøvde å være når vi kom til Vardø, for vi visste jo ikke helt hvordan vi skulle gjøre det her. Det var ikke en nisje som det var så mye snakk om. I Norge så var det jo egentlig ingen som snakket om fuglekikking og den her type birding som turisme. Så det vi tenkte å gjøre var jo at vi begynner å lage sånne street art-figurer, vi. Nå, bare for å få fuglekikkerne til Vardø, så begynte vi å sette opp fuglekikkere litt rundt omkring, overalt. Fugler, vi satte opp stellerenner på bygninger. Og vi arrangerte fuglefestivaler, altså vi begynte å pakke produktene litt på en måte, og begynte å promotere det, og det vi gjorde helt fra starten av, det tror jeg var to nøkkelting. Vi involverte lokalbefolkningen så mye vi kunne, og vi involverte nøkkelpersoner i et internasjonalt fuglemiljø. Og prøve å blande de to, det var kanskje nøkkelen vår. Her har du for eksempel Lars Jonsson, han må du vel kalle en fuglekjendis i det internasjonale fuglemiljøet. Han er en av verdens fremste fuglemalere, han selv bilder for mangfoldige 1000 kroner. Og han kom til vårt festival, holdt foredrag, var med som festivalkunstner. Han har gjort det, vi har hatt hver festival, hatt ulike festivalkunstnere, James McCallum, den annen kjent fuglekunstner. Og her har du Darren Woodhead, og grunnen til at jeg viser akkurat det motivet her. Det er fordi at når vi laget denne festivalen, så ønsket vi å tiltrekke oss folk som vi hadde glede av å møte. Altså, vi ønsket å være en del av et internasjonalt miljø, og vi ønsket å bygge et miljø av naturinteresserte og fugleinteresserte som så på Varanger som sin hub å dra til. De så på det som en sånn, ok, dette er en must-visit-plass. Hvis du ikke har vært her, da har du gått litt glipp av noe. Og måten å gjøre det på er ikke bare å prøve å promotere destinasjonen, men like mye prøve å promotere de folkene som besøker oss. Altså Darren Woodhead, vi behandler ikke han bare som en sånn PR-fyr som kommer til oss, men altså, han er jo en fantastisk fuglekunstner, så litt av måten vi promoterer Varanger på, egentlig indirekte. Jeg tenkte at det var jo så kjekt å se han sitte og male og gjøre sin kunst live ute i fjellet, ute i fuglefjellet der på Hornøya Fuglefjell. Og det å bare lage en video om han som sitter og maler, og så dele den på nett. Den hadde jo, som dere ser oppe i hjørnet her, 26 000 views. Så det handler jo ikke bare om å promotere seg selv. Jeg tror det handler om litt som jeg tror verden fungerer i dag, å prøve å promotere hverandre på en måte, og løfte frem andre aktører, for det er til slutt et gode for alle. Det er en win-win-situasjon som ligger i det. Og når du først inviterer verdenskjente kunstnere, så hvorfor ikke bruke dem til å inspirere lokalbefolkningen? Og det har vi gjort mye av, da. Og rett og slett invitert nøkkelpersoner i fugleverden som har fått vært med oss og like mye inspirere verden til å komme til Varanger, men også inspirere folk som bor i Vardø til å ta det lokale fuglelivet seriøst. Jeg tror
Når jeg kom til Vardø, så visste folk om mås og titting. Det var de to artene som fantes i Vardø. Men nå, ganske en god del år senere, så tror jeg i hvert fall alle ungene, de kan navnene på alle artene. Så jeg vet på barnehagen i Vardø, så står det en stor veggkunst av hornet og fuglefjell med små poster av alle artene som finnes der. Jeg tror hvis du lurer på en art som ligger i havna i Vardø nå, så kan du spørre en av ungene, så vet, er det stor sjanse for at de vet hvilken art det er. Og så er det et aspekt til, som jeg vet veldig mange fugleturister etterlyser. Det er hvordan behandler du naturen som destinasjon? Prøver du å lokke folk til deg bare for pengene sin del, eller prøver du rett og slett å gjøre det at du har naturbasert turisme, prøver du å gjøre det til et gode for naturen? Og det tror jeg er et krav som de turisterne vi ønsker å tiltrekke oss har, som er bra at de har, for det tvinger oss til å være mer bevisst om hvordan vi håndterer naturen rundt oss. Så i Vardø da, så har vi jo som en del av de prosjektene vi har gjort, satt opp krykkjekasser rundt omkring. Jeg vet ikke hvor mange krykkjekasser vi har satt opp i Vardø nå, men det er jo kasser som blir brukt av fugler. Og det er bare ett eksempel på hvordan man kan, hva skal jeg si, rett og slett bidra til naturvern da, gjennom turisme. En annen ting vi har gjort ved å lage ringmerkingsprosjekter, det vet jeg at dere også har på Træna, så er det gjort mye innsats innenfor ringmerking. Men det er utallige måter da, man kan engasjere seg utover at det skal bli butikker. Da. For jeg tror et godt og ærlig engasjement som er oppriktig, det tiltrekker folk, og det blir det til slutt butikker også. Ja, fuglekikkere, de har kikkert, eller teleskop, naturfotografer, har som dere ser her, kraftige linser som gjerne koster 100 000 og 200 000, men her har man ofte en kikkert også hengende på brystet, men ikke nødvendigvis teleskop. Og begge deler ønsker vi å få tak i. Videre om markedsføring. Her har dere et litt oversiktsbilde over Rutland Bird Fair. Jeg har snakket litt om det før også. Det var den største fuglefestival fra den tiden vi fikk lov til å møtes. Her hadde vi 25-26 tusen fuglekikkere som møtes over en helg hver august, fram inntil nylig, riktig nok. Litt av poenget med å vise der er ikke nødvendigvis at det er obligatorisk å være på Bird Fair, men jeg tror det er viktig å være klar over hvor gigantisk nisjen er. Når vi vet at det finnes røffelig, det er ikke så lett å brenge, men det er snakk om at det finnes over 20 millioner fuglekikkere. Det tallet her er fra Swarovski Optikk, som har gjort ganske gode beregninger på hvor mange fuglekikkere det finnes i Europa. De ser jo etter sine potensielle kundegrunnlag. I USA så er det gjort noen anslag som sier at det er over 40 millioner fuglekikkere, og særlig nå i løpet av korona så vet vi at fuglekikking har eksplodert som en sånn interesse. Altså folk bruker veldig mye tid ute i naturen, og jeg tror dess mer tid du bruker i naturen, dess mer interessert blir du i hva som foregår rundt deg, og fugler er jo noe av det lettest tilgjengelige levende natur. Jeg tror det er det som gjør at så mange blir fugleinteressert og er fugleinteressert. Det er rett og slett at det er en lett tilgjengelig type natur. Og Bird Fair viser litt det. Og så handler det om å gjøre det her tilgjengelig, og de destinasjoner som klarer å gjøre det tilgjengelig, også de som får besøk av de flest mulig fuglekikkere. Så når vi laget denne boka, Birding Varanger, så ble jo den raskt, jeg tror i løpet av 2 år, så hadde vi solgt 4000 kopier av den boka her til over 50 forskjellige land. Nå er vi gått tom for den, jeg tror nå får jeg daglige forespørsler når vi skal trykke opp den boka igjen. Så det må vi nok gjøre. Og det handler om igjen, det er jo en del av konseptualiseringen av regionen. Og dere ser det her, hvis dere ser på nede i hjørnet, så ser dere det to kart i rødt og tre kart i blått. Det er igjen den Pasvik-delen, altså taiga. Og så har du tundradelen i blått, som er arktisk kyst og tundra. Igjen, så vi holder oss til konseptet hele tiden. Ytterligere markedsføring, det er jo sosiale medier. Twitter, Facebook, Instagram, alle er viktige. Alle har sine, ja, hva skal jeg si? Ja, det var sånn med alt i dag. Jeg tror når vi begynte å bruke sosiale medier til å rett og slett connecte oss med et internasjonalt fuglemiljø, da ble det ikke sett på som en viktig måte å markedsføre på, og vi så det nesten ikke på det som markedsføring selv heller når vi begynte å bruke det. Det handlet mer om å komme i kontakt med et internasjonalt miljø av likesinnede naturinteresserte. Det er det
har vist seg blitt, jo at det en stor markedsføringssjanger. Og det litt som jeg snakket om på noen møter tidligere også, det den innlandsdelen som jeg føler det manglende puslespillstykket da. Når jeg ser på Helgeland som en sånn helhetsopplevelse. For altså kysten den virker så infrastrukturmessig, henger det så fint sammen, du har superdyktige reiselivsbedrifter, det liksom, det virker bare åpent og veldig lett tilgjengelig, mens den innlandsdelen virker, synes ikke jeg virker like lett tilgjengelig da. Jeg vet ikke, det en interessant problemstilling, for det var det, når jeg vet ikke om du la merke til det, men den ene posteren, eller den ene bildet jeg visste, hvor vi hadde kalt det da, konseptet Varanger, som er sånn arktisk kyst, tundra og taiga, og så var det infrastruktur, og det ene som sto der, og det har jeg skrevet tilbake i 2009, når jeg reiste rundt i Varanger da, til ulike kommuner og holdt foredrag, fortelt om det vi så på som et stort potensiale, så var det mange som beit seg merke en ting jeg hadde skrevet på den posteren, eller den sliden der, og det stod excellent infrastructure. Og det var jo en blodig fornærmelse, var det mange som oppfattet det som, for de mente jo at ja, men her henger jo ikke ting sammen, veien fra Vardø til Vadsø er humpet, og den er omtrent grus, og det går jo ikke båter, og det finnes jo ikke fly, og du hadde litt den vanlige politiske, for å si det litt rett ut, litt sånn klagesang da, som at vi har ikke nok fly, vi har ikke det, hvorfor har ikke vi fått båten derfra til dit, og hvorfor har vi ikke ditt, og hvorfor har vi ikke datt? Mens jeg kom jo dit og sa, ja, men det her er jo excellent, det er jo verdensklasse, altså det var virkelig en blodig fornærmelse å komme dit og bare tråkke den politiske salaten så grundig som du kunne gjøre, med å påpeke noe som egentlig sett helt utenifra er en sannhet da. For hvis du har lyst til å se hva som ikke er excellent infrastructure, da drar du til Alaska for eksempel. Når du kommer til Nome, for eksempel, som jeg kaller hovedstaden i sammenlignet med Vadsø, eller noe i den, den hovedstaden i Tundra-regionen, Alaska, da kommer du til en gruslandsby, hvor ting er til nedfall, så det er grusveier, det er kun ett firma med leiebil, det finnes to hoteller, det ene er nok sannsynligvis fullboka, og det andre har du helst ikke lyst til å være på, men du er på det fordi det andre er fullboka, altså... Det er det motsatte av excellent infrastructure. Så jeg tror vi glemmer litt i en sånn global setting hvor godt tilrettelagt vi faktisk er i Norge. Da. Men det er veldig lett når vi sitter i en sånn nasjonal sammenheng og diskuterer politikk og hvordan utkantssamfunnene og distriktene skal henge sammen og hele landet skal være tilgjengelig. Men det er faktisk et norsk privilegie å kunne sitte og ha de diskusjonene på det nivået vi har dem. Og jeg sier ikke at det er feil å gjøre det. Jeg er helt 100% enig. Man skal kjempe for hver eneste båtrute og hver eneste flyplass og alt det her. Men hvis vi zoomer ut og ser på verden, så har vi det ganske heftig bra. Altså. Og det var det som var litt grunnlagere for å tiltrekke seg fuglekikere, var nettopp det å fortelle dem fuglekikere rundt omkring i verden. Se hvor lett tilgjengelig det er. Her kan du ikke lande i Kirkenes, kjøre rundt med din egen bil. Det er bensinstasjoner, det er veier, det er alt du trenger. Alt er på stell. Og sammenlignet med der de kommer fra, så er det det. Så vet jeg at båtrutene på kysten langs Nord-Norge ikke alltid er like lett å forholde seg til, men de er noe der i hvert fall. Og det er rimelig hurtig på vei til å bli bedre også. Sosiale medier, ja. Jeg har veldig tro på å bruke sosiale medier fortsatt, men jeg tror på å bruke alle kanaler hvor det sitter folk og hører. Det der tror jeg man må være ut og prate. Og kontinuerlig lag innhold og dele, det tror jeg er noe av nøkkelen i det. Og ikke minst lag innhold som du deler fra din egen region. Ikke bare at det er de besøkende som deler, men også... Jeg tror det å ha noen personer fra destinasjonen som hele tiden kan fortelle en kontinuerlig, nærmest fortelle en historie om hva som skjer, hvordan ting utvikler seg, det tror jeg er rett og slett veldig viktig. Og det er på en måte den rollen vi har hatt i Varanger i mange år. Vi har den fullt så mye nå lenger. Men den rollen påtok vi oss da i mange år. Så vi har jo laget, jeg vet ikke hvor mange, sikkert 100 eller et par hundre, videoblogger fra Varanger som forteller om når fuglene kommer tilbake i fuglefjellet. Og da er det ut å lage en liten videoblogg.
Og så det masse folk som ser det, og det jo ikke bare at litt folk, men plutselig så har det jo 28.000 som har sett bare en liten videoblogg. Og det deles, og det mye engasjement rundt det, og det tror jeg veldig bra. Og så var vi på vei til Google, for en ting det du har i sosiale medier, som jeg ser på som en slags, kaller den subjektive, der subjektive verden, der folk deler det de selv synes er interessant, mens Google jo nærmest en litt den objektive verden, det som om det en slags en faktastatus, nærmest når du setter inn et Google-søk på et sted, så får du opp det som en slags gjennomsnitt, eller det som den generelle oppfatningen av et sted eller en situasjon, det får du svar på gjennom Google. Da. Det litt sånn grovt sagt, men det kan nesten ses litt sånn. Og så var det litt morsomt da. I går så satt jeg i møte med Marmelkroken på Arnøya, nå sitter de og hører på oss i bakgrunnen her, så jeg synes det var kjekt at de fikk være med også. Og det ene vi gjorde da, det var at vi gikk inn på Google-kart, og så vi på Marmelkroken, som en av bedriftene vi jobber med der. Og så ser vi at der jammer med noen som har laget Marmelkroken Birdspotting. Og det var ingen av oss som hadde gjort det. Altså, og vi vet ikke engang hvem som har lagt inn det. Men det her er jo noe hvem som helst kan gjøre, er å gå og legge inn punkter på et Google-kart. Så når du nå googler Marmelkroken, så ved siden av Marmelkroken, som den bedriften du har her oppe i hjørnet, så får du se at det en birdspotting-område. Og når det først var gjort, så kan jeg da gå inn og anmelde den punktfestingen. Og det gjorde jeg da i går, 22 hours ago, som du så sier. Og jeg selvfølgelig er jo en stor tilhenger av den plassen, så der er det jo full klaff på alle stjerner, med en enkel forklaring på hvorfor det her er en spennende plass. Og så kommer du til et annet poeng. Fuglekikkere vil se bare på Google gjennom å bruke Google Maps, eller satellittfoto, at det her er en interessant plass. Du ser det rett og slett på habitaten. Så jeg tror det er verdt å ta med seg. Det her er noe vi kan gjøre alle. Man kan gjøre det som enkelt bedrift, og man kan også gjøre en samlet innsats da, som destinasjon, og rett og slett gjøre et prosjekt der man går ut og kartlegger og samler og legger ut informasjon på Google. Og det, igjen, man kan gjøre det i Google-format, og man kan gjøre det i guidebook-format. Og jeg tror på, som alltid, ja takk, begge deler. Så, vi har jo jobbet relativt bredt med denne nisjen i de siste årene, og en av de tingene vi gjorde for at vi var litt nysgjerrig, det var å se hvordan ligger Norge an, og hvordan lå Varanger an i den fugleverden sin oppfatning av våre områder. Det ønsket vi å vite, så vi laget en stor spørreundersøkelse som vi gjennom våre nettverk i fugleverden fikk delt veldig bredt. Det var hundrevis av fuglekikkere som svarte på denne spørreundersøkelsen, der vi spurte om en hel massevis av ting, men kanskje noe av det mest interessante vi spurte om, det var hvilke er deres favorittdestinasjoner i verden, og eller i Europa og verden for så vidt. Men Spania var en av de da, som ranket veldig høyt. Og hvis man begynner å analysere og sette seg ned og tenke på hvorfor er det de ulike stedene ranker høyt, så vet vi at det er veldig mange fuglekikkere fra England som svarte på denne undersøkelsen. Spania er lett tilgjengelig og har et unikt og annerledes fugleliv enn de har i England. Og det er veldig lett tilgjengelig. Derfor er det veldig mange som velger det som destinasjon. Altså det er eksotisk og annerledes, lett tilgjengelig, da blir det valgt. Det andre var eksotisk og ikke fullt så lett tilgjengelig, men veldig, skårer veldig høyt på eksotisk, er jo faktisk Norge. Og så ser du de andre landene renke lavere og lavere nedover. Finland er høyt. Norden er faktisk ganske høyt. Danmark er ikke spesielt høyt. Og så spurte vi veldig enkelt, hvilke topp tre birding-destinasjoner i Norge kan du? Eller tenker du på når vi spør om Norge? Og det her var interessant å se, for vi fikk jo på en måte bekreftet at den markedsføringsinnsatsen vi har gjort, og den promoteringen vi har gjort av Varanger, er jo ikke noe tvil om at sett spor. Så det her er jo ikke destinasjoner vi har kommet opp med, men det her er det et internasjonalt fuglemiljø har svart når vi har stilt spørsmål om hvilke destinasjoner tenker du på. Lofoten skårer høyt, Tromsø skårer høyt, så du har en del kjente navn som skårer høyt. Arnøya er så vidt nevnt her, men det som er litt interessant her, det er jo at Helgeland ble ikke nevnt som et eget område å besøke. Kanskje er det rett og slett ikke oppfattet som en region. Så jeg tenker at man igjen har en jobb å gjøre, for vi ser jo at regionskonseptet
treffer godt. Lofoten, Varanger et regionskonsept. Du kan nesten kalle Varanger et regionskonsept også. Så igjen, det her underbygger bare litt den tanken om å tenke region, altså. Vega jo nevnt som en av stedene her. Men Helgeland på en måte ikke blitt et regionsnavn innen denne edition. Og da vi også videre på en del av det også snakket litt om tidligere. Hvordan tar vi imot fuglekikkerne? Hvordan tar vi imot denne gruppen turister? Lar vi dem bare komme til oss og sette seg ned i snøstormen og snøføyka og klare seg selv? Eller legger vi til rette for det? Jeg har jo tro på den siste modellen, så det derfor jeg tenker når vi bygger destinasjon, så tenker jeg vi må ha både privat tilrettelegging og vi må ha offentlig tilrettelegging. Det vi jobbet mye med først i Varanger var offentlig tilrettelegging. Og det handler om at vi hadde jo veldig få bedrifter som helt forstod nisjen, og det var veldig få som var interessert i å bruke penger på å legge til rette, for at man visste ikke helt om det her hadde potensial eller ikke. Det vi derimot fikk litt gehør for, det var i flere offentlige instanser, som syntes det her hørtes veldig spennende ut, å jobbe med denne typen destinasjonsutvikling, og ikke minst bruke litt penger på tilrettelegging. Men nøkkelen i det var at det var ikke noe tilrettelegging som bare handlet om å gjøre, lage fasiliteter for turister, men det var like mye for lokalbefolkning. Så det å kombinere lokalt friluftsliv og kombinere det med det her naturbaserte reiselivsformålene, det tror jeg var litt nøkkelen i det her. Vi har fått med oss kommuner, vi har fått med oss ulike aktører som har en slags relasjon til reiselivsindustrien, for eksempel Nasjonal Turistvei. Nå har vi jobbet i naturreservater, så har vi fått med fylkesmannen. Det er veldig mange ulike aktører som har egentlig bare vært med å jobbe inn og spille inn midler og ressurser i felles retning, kan man vel egentlig si. Det fugleskjulet her er Vardø, Steilnes i Vardø, det er jo bare et par hundre meter fra sentrum faktisk. Så litt av målet der var jo å lage de første fasilitetene i Varanger, ble jo laget tett på sentrum, fordi at det like mye skulle være lokaliteter som var, eller små bygg og fasiliteter som var tilgjengelige for lokalbefolkningen. Det var ikke et mål om å lage noe som skulle oppleves eksklusivt for de som skal besøke. Det er like mye å snakke om å gi lokal tilhørighet til det. Dette er det du kan se fra det her fugleskjulet. Det her er en flokk med prakterfugler, og det er litt steller under, haveller og ja, mye mer. Og igjen, når fugleskjulet ikke blir brukt av sånn som dere ser her, av de ivrigste naturfotograferne og fuglekikkerne, som typisk liker det mest på vinterstid, da havet er rikest på fugleliv, så blir det brukt av lokalbefolkningen nesten mest om sommeren. Nå har det blitt et populært turmål for veldig mange lokalt, og det er veldig mange som drar litt og bare fyrer bål og koser seg og griller og overnatte, og jeg tenker at det er en viktig del av tilrettelegging. Og det er derfor også skjulene vi tegner er jo veldig åpne og inviterende i måten de er designet på. Altså du skal ikke komme hit og lure på om det her er noen andre sitt. Du skal rett og slett se av arkitekturen at her er du velkommen, her kan du sette deg ned, nyte utsikten og ha en flott opplevelse. Og det handler om for turister er jo at vi gir dem muligheten til å gå ut av bilen, for at det vi ser av veldig mange turister eller fuglekikkere og naturfotografer som kommer til Nord-Norge er jo at de blir sittende i bilen, rett og slett for at det er kaldt. Altså vi har snøstorm, vi har uvær, vi har vind, og det tar mye temperatur, og det tar på, og jeg tror veldig mange undervurderer hvor hardt klimaet faktisk er. Så det å få komme i le ut av vind er noe av det viktigste vi kunne gjøre. Og har vi nok av de her skjulene, at de står litt på ulike steder, så har du plutselig masse tid brukt på en destinasjon versus at du kjører forbi i bil og blir på et sted i 5 minutter, så kan du sitte på en plass som her på Hasselnes, hvor du har veldig flott utsikt mot Hornøya. Her kan du sitte i flere timer. Du må selvfølgelig være godt kledd, men du er i hvert fall skjermet for vind. Og så er det her er det samme skjulet igjen. Helheten av naturopplevelsen er alltid viktig. Det er ikke bare fugleopplevelsen. Og så har vi bedrifter da, sånn som Ekkerøy Feriehus, som legger målrettet til rette for fuglekikkere. Og det er jo ikke det at fuglekikkere krever så mye andre ting enn det vanlige turister gjør. Så det her er jo ikke rom eller hytta. Det her har vi biotoptegnet for Ingehjelp på Ekkerøy for en del år siden. Hyttene har jo utsikt imot Ekkerøy Fuglefjell, som de er plassert, så du får kjempegod utsikt. Og denne utsikten er jo like god om det er fuglekikkere eller ikke. Men vi kunne ha valgt andre utsikter eller siktlinjer, og det ville appellert til generelle turister.
Men når vi vet at fuglekikkere virkelig har lyst til å sitte i denne stolen, god stolen, og sitte med teleskop og se mot fuglefjellet, så vet vi at det matcher dem veldig godt. Og så har du sånne små ting i tillegg, da, som at du, Ingjerd, kaller romene sine for havørna og krysja og kjellen. Igjen, bare sånne små signaler til dem som kommer dit, om at her har du en bedriftseier som tenker på natur, og som bryr seg om natur, og som også ja, jobber med det, kort og godt. Og når vi også oppfører fugleskjul midt i havna, så er også det, vil jeg si, et sted hvor du kan informere besøkende om hva som finnes her. Så har vi da satt opp et kart som viser hvilke arter som svømmer ut i havna, både på norsk og på engelsk. For det er jo like interessant for lokalbefolkning som det er for turisterne som kommer dit. Og her er det da praktærfugler som ligger og svømmer rundt i havna. Jeg tror i alle havnene i Varanger i vinterstid så kan du se den her. Igjen, turmål. Noen av de prosjektene vi tegner har jo som mål om å være veldig spesifikk for fuglekikkere, eller veldig spesifikk for fuglefotografer. Andre er litt mer sånn generell karakter, og det her har dere sikkert sett flere ganger før. Det her er jo et bygg som vi har, jeg tror jeg har mistet oversikt over hvor mange magasiner og tidsskrifter og sånt det bildet her, eller motivet av det her bygget har havnet i. Det er i hvert fall blitt et slags bygg som har vært med markedsfør regionen. Og så bare går jeg litt fort gjennom det her, men bare for å si noe om økonomien i det her. For at det var jo veldig få som hadde tro på denne måten å satse på i Varanger når vi begynte med det. Men det dere ser nå da, fra 2009, så var det en ganske bratt kurve oppover. Hvor det her er en måling gjort av Nasjonal Turistvei Varanger, den mørke blå linja. Så nå viser at bedriftene, reiselivsbedriftene i Varanger, har hatt 80% verdiskapningsvekst i regionen fra 2010 til 2015. Og det er i stor grad basert på fuglekikking og denne typen nisjeturisme. Og det er jo interessant å se at en så målrettet satsing faktisk gir økonomiske resultater også. Så da er vi litt tilbake på Helgeland. Da. Det er jo egentlig litt det her vi er i gang med nå. Det er jo det vi har jobbet med i flere år i Varanger. Og igjen, prøv å tenke helhetlig. Vi har gjennomført workshops, vi har vært på befaringer, vi har fått sett hvor fantastisk regionen faktisk er. Vi har kartlagt steder hvor vi kan ha fugleskjul. Vi har kartlagt steder hvor det kan være fint å sette opp krysjekassa, eller krysjehotell, som vi kan kalle det. Og vi er nå i gang med den prosessen med å prøve å få rett og slett oppført en del av de her byggene. Dette er jo fra støtt. Og her har vi nå tegnet ikke et flytende fotoskjul, men et halvt nedsenket fotoskjul, som vi etter hvert håper kan bli oppført på støtte. Og da tar vi jo med oss erfaringer vi har gjort fra prosjekter i England, sånn som det her prosjektet vi har nå tegnet for støtt, spiller jo på erfaringer vi har gjort fra et prosjekt vi har tegnet i England. Der er det riktig nok, når vi tegner et fugleskjul der, så er det gjerne for 80-100 personer. Det vi tegner på støtte er kanskje 6-8 personer. Og det med det er jo rett og slett litt i, ja, hva skal jeg si, skalert etter antall interessenter vi har. Ok, og så avslutningsvis skal jeg litt tilbake til Google her igjen. Fordi jeg vet ikke om det er hvor mange av dere som har googlet noe, Birding Helgeland for eksempel. Hvis du googler Birding Costa Rica vet vi at en av de nasjonene i verden som er størst på spesialisert naturbasert turisme. Så fugleturisme i Costa Rica tror jeg er anslått til å utgjøre ca. 70% av turistmassen. Men det er igjen basert på at du har veldig mange fuglekikkere i USA, anslagsvis 40 pluss millioner, som når de skal ha seg en eksotisk og spennende opplevelse, så er Costa Rica kanskje den best tilrettelagte plassen, og det ser du bare ved et enkelt Google search, så vil du få se, altså det her, du får se destinasjoner å dra til, du får se naturparker, du får top 10 destinations i Costa Rica, altså det ulike aktører, offentlige som private, som har brukt mye tid på å lage veldig mye bra innhold, og resultatet er jo et Google-søk som ser veldig tiltalende ut, og som ser veldig tiltalende ut for en turist. Til sammenligning da, og nå er vi jo helt i starten, men når det samme søket på Birding Helgeland gir ikke noen spesielle bildesøk, vi har en tom side på siden, og det er jo så langt er det jo egentlig et søk som forteller mer om noe som er helt i startfasen. For eksempel så er toppsøket jo faktisk denne live pressekonferansen vi hadde når denne mulighetsstudien ble laget for loven og støtt. Og det er litt mer sånn, det ser litt mer insider-aktig ut så langt. Så jeg tror det er nok det er et søk som er verdt å gjøre innimellom, for at det er en slags
temperaturmåler på hvordan man ligger an litt faktisk. Og så tenkte jeg bare helt avslutningsvis nå, bare sammenligne litt med Burning Hokkaido der, er det faktisk overraskende lite. På siden her, det er jo ikke i hele tatt så gjennomført som Costa Rica. Hvis dere ønsker å bruke litt tid på og google litt om birding Costa Rica, så finner dere veldig mye relevant informasjon, men det føles kanskje ikke fullt så relevant i form av naturtype. Så det lettere, tenkte jeg, å sammenligne litt med Japan. Men det, for det du ser her når du søker på Japan, er at du har faktisk, eller birding Hokkaido, som er nord i Japan, som er en relativt kjent destinasjon, litt sånn som Varanger, og kanskje enda mer kjent. Det at du har mange guider og firma som er ute og promoterer birdwatching i Hokkaido. Og du har også Visit Hokkaido som er ute og promoterer. Og du har i hele tatt veldig mange relevante Google-søk hvis du vil reise til Hokkaido. Og jeg er jo en av dem som har vært på Hokkaido. Jeg har vært der to ganger. Og fuglekikking i Japan, det var en enorm opplevelse. Og gruen til å dra dit igjen, det startet som ofte med en art eller et fenomen eller noe spesielt eksotisk du har lyst til å oppleve. Og det å oppleve i Japan er jo verdens største ørn, Stellarhavørna. En gigantisk fugl som var en stor opplevelse å se, men jeg ville jo se helheten. Så Eastern Hokkaido er det stedet du drar til i region, så er det i region og omfang så er det vel cirka tilsvarende det Helgelandskysten er, eller det Varanger. Altså det er et område stort nok til at du kan bruke en ukes ferie der og ha variert opplevelser hver eneste dag. Og så drar vi selvfølgelig ikke som fuglekikker, du drar ikke bare for ørna, du drar også for å se det vi tenker på som helt vanlige fugler. Så det å sitte og se på måka i havna i alle de her små fiskelandsbyene i Hokkaido er en kjempeopplevelse. Og så ikke minst det å få komme og besøke operatører, turoperatører, sånn som her, Lodge Furen. Veldig kjent i fugleverden. Rett og slett en berømt liten lodge å dra til. Skal du til Hokkaido, så må du innom Lodge Furen. For der har du en eier som heter Take. Og han er utrolig engasjert fuglekikker, så han har kanskje ikke den mest, hva skal jeg si, flashy og fancy måten å markedsføre seg på. Men der treffer du en person som virkelig kan regionen, så det å få diskutere fuglekikkerlokaliteter og det å få ta del i hans kunnskap når du besøker et sted, det er veldig viktig. Og når du besøker Lodgen Arnes, så har han jo et bibliotek stappfullt av fuglemagasiner, fuglebøker. Han har kart på veggen, og han har kart og alt reflekterer at det her er en plass hvor du treffer fuglekikkere, hvor du får interessant informasjon da. Utover det så er det jo en helt vanlig lodge. Han serverer fantastisk god mat, og det er et litt spennende sted å besøke. Litt i andre enden, det her var lodge-typen, litt i andre enden så har du det her hotellet, for eksempel, som spesialiserer seg på ugleopplevelser. Det er Blackiestones Fish Owl, det er verdens største ugle, og den kommer og fisker hver natt i den lille dammen hotellet har laget her. Og det her er kanskje, for min smak, er det jo kanskje litt sånn overtilrettelagt. Men det er altså en art som er så vanskelig å se da, at det å få komme til et sted, selv om det føles for tilrettelagt, så er det likevel en stor naturopplevelse. De har altså et kamera som viser dammen deres, som livestreames inne på hotellet. Når du ligger på et hotellrom, så kan du ligge bare og se på denne skjermen og følge med når fuglen dukker opp. Hvis den dukker opp, så kan du gå ned i et rom som er laget for at naturfotografer kan sitte der og ha en flott opplevelse av hva som foregår. Og det som er verdt å merke seg her er at det er hotellrommet dere ser oppe til, eller rommet i hotellet, ikke et hotellrom, oppe til høyre. Det er jo faktisk helt mørkt innvendig, som handler om at, igjen, at du ikke får lys fra innsiden blir reflektert i glasset. Så det er som, igjen, små detaljer som er med å gjøre en liten forskjell, eller en stor forskjell, faktisk. Det er den ugla du ser nederst til høyre her. Havørnene er dem du ser nederst til venstre. Når du besøker denne plassen, så det her er havna i Raosu, nord i Hokkaido, så er det faktisk, jeg tror det er 5 eller 6 båter som går ut i havna for å fotografere ørn. Så det er ganske en stor business, det vi ser her. Så, det var litt bare for å vise sammenlignbare ting da, og hvor stort faktisk ting er. Og det er da jeg tenker tilbake på det vi har på Helgeland, og hvor stort potensialet er, når du tenker på hvor eksotisk det her er. Et sånt fjell som det her, hvor det svever kongerne rundt, havene rundt, det sitter hubroa og syng, og det,
Og du har faktisk et lite samfunn her, hvor du kan besøke, det restaurant, det hotell, du har alt på stell. Og ting henger virkelig godt sammen, da tenker vi har det beste grunnlaget noensinne i Nord-Norge, og Helgeland en veldig viktig del av det her. Så ja, da tror jeg vi langt fortalt, har vært gjennom det meste. Ja, spørsmål. Ja, ok. Jo, hva potensialet på Helgeland? Jeg prøvde jo å touche inn på det litt sånn gjennom mellomrom, gjennom foredraget, men jeg tror det største potensialet på Helgeland, det ligger i å klare å kombinere innland og skog med kyst. Det ikke fullt så mye den arktiske tematikken, men det som vi har som unikt, det som bra for Helgeland, egentlig det som bra for hele Nord-Norge, og som jeg tror litt sånn Nord-Norge har undervurdert seg selv i mange år. Da. Det helt tilbake til det jeg sa i starten, det levende natur, og rik natur, og opplevelsen av det som oppleves som intakte økosystemer. For eksempel å besøke Lovund Fuglefjell med yrende lundeur, og det å få være der vinterstid, når vi var der, og se så mange havørn som hang høyt oppe i Fuglefjellet, og når du ser opp, så oppdager du at det ikke bare er havørn, det er plutselig 4, 5, 6 kongørn som henger der. Altså, det jo helt spinnvilt, og det å få oppleve det, det en kjempeopplevelse. Og så reiser vi videre og får se en hubro, det jo helt fantastisk, så du ut og ser på kysten, og ser gulnablom, og et veldig rikt hav da, hvor du har en del nøkkelarter, og du vet aldri når det dukker opp en val, altså, det så spennende. Men den delen av det som mangler, det innlandsdelen. Og for å være helt ærlig, så tror jeg, uten at jeg helt har klart å sagt ord da, på hva som Helgeland sitt konsept, men så tenker jeg at det ligger potensielt mye litt som toppredatorer, da, sånn som havørn, hubro, ugla. Da mener ikke jeg bare toppredatorer som er de store, men like mye spurvugle, haukugle, perlugle, altså små arter, skogsarter. Og det fine med det er at det her er arter du bør ha en guide for å få oppleve. Og det er arter som finner seg på veldig begrensede lokaliteter, og det er arter som krever lokal kunnskap for å få oppleve. Og det er bra av to årsaker. Det er bra fordi det også er sårbare arter, og du skal være veldig forsiktig med å promotere destinasjoner eller lokaliteter hvor det finnes sårbare arter. Men det er lettere å gjøre det hvis du må gå gjennom en lokal guide. Og fordelen med det er jo både at du har kontroll på de besøkende, og det er faktisk et rom for å tjene penger på det. Altså noe mange er villige til å betale for den kunnskapen. Og det her er jeg sikker på han Ole Martin kommer til å snakke litt mer om etterpå. Han er jo en av dem som har klart å gjøre god butikk, eller gjøre butikk i hvert fall. Nå skal jeg ikke snakke spesifikt om hvor hans forretning, den kjenner ikke jeg så godt. Men det krever mye lokal kompetanse, og folk er villige til å betale for den lokale kompetansen. Og igjen, det er godt av to årsaker, nettopp av vernet av artene, og at du faktisk kan gjøre butikk av det. Og det tror jeg er et vinn-vinn. Så ja. Jeg oppfatter det som nøkkelen, men igjen, den konseptualiseringen av hva er Helgeland, det opplever jeg som det kanskje noe av det største arbeidet som gjenstår. Ja, jeg tror du sa det selv der. Vær varsom plakaten. Den har jeg egentlig tatt ordet for i alle sammenhenger. Den bør man utvikle. Det kalles vær varsom plakaten på norsk, og så code of conduct på engelsk. Rett og slett utvikle retningslinjer som bedrifter kan forholde seg til, men like mye så er det retningslinjer som jeg tror lokalbefolkning vil ha stor glede og nytte av å bli informert om. Og jeg tror jo god tilrettelegging da, kan være med å gjøre naturvernet mye enklere. Eksempelvis, et av de første prosjektene vi fikk gjennomført i Vardø var et fugleskjul i et naturreservat utenfor Vardø, på Barvikmyren heter det. Det var en plass hvor lokalbefolkningen pleide å dra for å slippe hundene sine ut. En av de mest fuglerike hekkeområdene for snipa, så ble det hele tiden sluppet bikkja ut som sprang rundt på myra og skremt bokstavlig talt livskiten ut av en lang rekke vadefugler.
I det vi, når du fikk satt opp det, det skjulet, så ble også det en plass til å informere da, om at det her det faktisk et naturreservat, det båndtvang, det hekkesesong, det her grunnen til at du ikke skal slippe hundene ut i det her området. Det var rett mange som ikke hadde tenkt over det. Så det var jo ikke noe sånn, hva skal jeg si, vrangvilje eller ondsinnethet eller noe som helst. Det var rett og slett bare at man var ikke helt klar over hvor sårbart området var. Så jeg tror hvis man klarer å kombinere god reiselivsutvikling for naturnæringen med mye opplysningsarbeid og bra tilrettelegging, så tror jeg det kan være en vinn-vinn-situasjon i det. For den andre situasjonen vi oppdaget, det var at Barvikmyrene som også er kjent blant en del eggrøvere, da, som er et minskende problem internasjonalt, men det er fortsatt. Altså folk som bare samler egg av ulike arter, de dro ofte til Barvikmyrene, for de var en relativt kjent lokalitet, hvor de kunne stjæle egg. Og det var ingen som følte med, men nå plutselig fikk vi opp skjulet, og i det skjulet så står det, ser du eggrøvere, så ringer du sånn og sånn til statens naturoppsyn, eller det nummeret til politiet. Det, alle vet at det ikke lå til å være inne i området i denne det og det tidsrommet, og du visste aldri når det satt en person med kikkert eller teleskop i det skjulet. Så resultatet er jo at det er nærmest ikke noen eggrøvere som kom til det området etterpå. Altså, både lokalbefolkningen sluttet å lufte hundene der, og eggrøverne forsvant. Og det handler om god tilrettelegging. Men det krever jo at ting gjøres gjennomført, og at man ikke bare, man skal være forsiktig da, med å bare promotere et område uten å følge opp med god tilrettelegging. Det tror jeg nok. Det er kanskje litt det du, som er problemstillingen. Først så må du jo spørre fylkesmannen, eller statsforvalteren, som heter nå. Og så for det andre så må man også sjekke med datatilsynet, for at mennesker skal ikke kunne være identifiserbar på et, offentlig, på et webkamera som står på offentlig plass. Så sånn sett så... Så eller, kort sagt, jeg tror egentlig ikke at webkamera er måten å gjøre det på. Hvis du bruker det som et avskrekken, jeg tror det er mer et sånn... du kan bruke webkamera for å gi folk en opplevelse som er så spennende at de kanskje ikke ønsker å gå like tett på selv i etterkant. Da. Så jeg tror webkamera kan være en del av den opplevelsespakka, digitale opplevelsespakka du kan bygge, som gjør at trykket på å komme nært en hackerplass eller komme tett på en sårbar art blir mindre, og rett og slett på at du kan gi folk en bedre eller en, mer, en annen innsikt gjennom digitale virkemidler heller enn å være tett på, for eksempel. Altså webkamera på et ørnereir kan være en kjempeopplevelse å følge med. Og da er det nok å se ørna ut i vild natur. Du trenger ikke nødvendigvis å prøve å finne fram til reiret for å få en sånn ørn-på-reir-opplevelse. Men et webkamera på et ørnereir kan være uproblematisk, for da trenger du ikke fortelle noe om hvor den lokaliteten er. Så jeg tror, ja, webkamera har liten preventiv effekt, men jeg tror det er preventivt i form av å gi opplevelser som gjør at du kan erstatte ønsket om å besøke lokaliteten. Det er veldig kjekt å høre fra deg, Ole Martin. Jeg har hørt mye om det. Du er jo en pioner i bransjen, så jeg håper vi treffes på en fuglelokalitet så snart som mulig. Sett pris på det du sier. Ja, ok. Takk for nå. Så ses vi.